Samfunnshuset på Moan, går der en dans i kveld. Der er de samla, gammel og ung. Noen dansa lett, lett, og noen dansa tung. Og noen dansa av seg skoen. På Samfunnshuset på Moan. Og her er konfirmantene. I kveld har de festdebut. Nå er de voksen, se på ho Gry. Går over gulvet med nesen i sky. Det sitt kjæresta rundt bordan på Samfunnshuset på Moan. Han Kåre og ho Anne er kveldens eldste par. Svenga seg rundt i tango for to. Her skal det danses om klokka blir to. Slit siste par danseskoan på dansegolvet på Moan. Hurra for ungdomslaget som står på og får det til. Dem har bygd garderober og nye klosett. Folk kan kjøpe kaffe og spise seg mett. Og inn i de nye doene på Samfunnshuset på Moan.